Vi er inne fra dag 2, første omgang. Grønn Drangvall skal hoppe på et enda større og farligere hopp. Kom igjen! Wow! Litt spesiell landing. Det er Jørgen skulle hoppe på enda større og farligere hopp. Han har vært grævla gode, men han har ikke backrekorden. Han kjører. Han setter ut for. Han hopper! Utrolig bra! Et skikkelig langt hopp! Grønn Drangvall skal sette ut for. Store bakken, lengre sats enn han har gjort før. Kom igjen! Og han renner. Nice nedslag!